not brandy. I'm just stunting on my ex bitch. I'm just flexing on my ex bitch. Hold up. Jo, lads! Hva skjer med på en helt ny liten informasjonsside her på min kanal? Og som hvis ikke så tittelen, så heter den her Ragnarok, og du tenker nå, fy faen Daniel, hva er Ragnarok? Og jeg spør meg selv det samme, hva er egentlig Ragnarok? Og hvis du har lyst til å vite litt mer om hva Ragnarok er, så anbefaler du å trykke den på videoen til Helena Werp, som er nede i desken, så får du litt mer beskrivende informasjon om hva dette her er. Men, som du sikkert har skjønt nå, så er jeg med da på Team Helena Werp sitt lag. Dette er en liten game mode, blandet mellom Dota, League of Legends, du har Minecraft, TP og Bedwars, en liten mixa game mode som er, mixa custom game mode som er på Minecraft da. Og jeg er da på Helena Werp sitt lag. Ønsker du å joine laget jeg er med på, så må du trykke på den linken du ser nede i desk her, så kan du være med på samme lag som meg. Det er også viktig at du har Discord når du gjør det, så en pluss pluss hvis du har Discord vet hvordan du bruker det, det er veldig viktig. Men gjerne søk på denne dette teamet jeg er med på, hvis du ønsker å spille med meg da. Jeg kan bare nå spoile med en gang at Deilig er med her, Selena er med her, Motion er med her, og Helene Uno er med på laget, så det er folk dere kjenner fra community her også. Og alle kan være med, det er ikke noe spesielt venn som er det, alle andre, bare søk. Noe der er litt informasjon med fullhet, og du kan gjerne få hjelp av foreldrene selvfølgelig, men det er altså veldig greit. Så gamemoden er da, består av fire lag, Helena Werp har ett lag, Ruben har ett lag, Nordavind har ett lag, og så videre. Hvor vi da skal fighte mot en annen lag. Vi er 25 spillere på banen, eller 26 spillere på banen samtidig, så blir det veldig heftig, blir et kompetitivt PvP-gamemod. Jeg kommer til å streame det, jeg kommer til å livestreame hele tingen når det skjer, og det skjer da på lørdag, folkens, så det er veldig, veldig viktig at dere er på lørdag, at dere kan være på hele lørdagen som kommer denne uka her, lørdag denne uka her altså. Klokka 12 er det skjer, så gjerne kom på 1-2 timer før tida, og helst søk så fort som mulig, så du kan være på treningene vi gjør før dette starter da. Dette her vil du ha for mye mer informasjon av, mye mer bedre informasjon av, og mye mer bedre forklart enn jeg har gjort nå, hvis du går på Helena Werp sin kanal, og så husk også å abonnere på henne, gjerne sjekke videoen og lage den, og så vær snill, bli med folkens, vi trenger folk som søker inn i det teamet her, og jeg ønsker å spille med deg der som ser på denne videoen her, jeg ønsker at du skal være med, så gjerne skriv den søknaden, skjema er nede i desk her, så gjør det folkens, så ses vi, kanskje på Helena Werp sitt lag sammen, hvem vet, peace out. Suck my fucking cock before I shove it down your motherfucking throat.